Men i praksis kan det være vanskelig når folk får smarttelefoner, for en nytt idé med smarttelefoner er at du kan bruke til hva som helst. Og hvis de begrenser internetten, så kan det også begrense andre muligheter, blant annet på økonomi. Noen er redd for overvåkning. Nå tenker jeg alltid på at i historisk perspektiv så hadde tyskerne ganske god overvåkning i Norge under krigen og i alle okkuperte land uten IT. Sånn, de innførte ID-kort, grenseboerbevis, tillatelse til å flytte på seg, alt sammen. Men motsatt side, vanskelig å kontrollere informasjon i dag. Og mye av det som Nazi-Tyskland gjorde, ville sannsynligvis vært umulig i dag med video. Du ser, når det skjer grusomheter i Syria, så blir de ofte filmet. Og litt av Nazi-Tysklands idé var å skjule de verste grusomhetene, også for egne innbyggere. Men klart, i en verden med videokamera overalt, så er ikke det like lett. Så overvåkningen kan ha sin negative side, at du blir overvåket som privatperson, men det kan også ha den positive siden at du kan overvåke andres overgrep. Så det her går som alle andre ting, begge veier. Ja, du kan bruke modern teknologi til overvåkning, som vi hører på nyhetene hver dag nå. Sant? Og spesielt alt som er elektronisk. Og i og med at det er digitalt, så kan man plukke ut innholdet av veldig mye, uten nødvendigvis å bruke veldig mange folk. Men så er det mange fordeler. Så vi stopper ikke å bruke smarttelefoner fordi at amerikanerne kan finne på å overvåke oss. Det er det som er poenget. Men så er det viktig å få fordeler og ikke ulempene. Og sikker lagring, kryptert, så det er vanskelig å få tak i. Sletting av data etter en tid er viktig. Strenge lover mot misbruk av data, og så må vi se at vi må ha internasjonale avtaler. For det hjelper ikke hvis vi har datadirektiv i Norge som sier at du får lov å lage data om person over telefon- og nettrafikk i 6 måneder, og det er data om, mens amerikanerne lager data med innholdet i ubegrenset tid. Så det hele den diskusjonen om datadirektivet som vi hadde i Norge i fjor, var jo helt bortkastet. Det var tull. Vi kan ikke vite sånne lover uten at vi kan kontrollere hva amerikanerne gjør. Eller kineserne, eller russerne. Og det er en del tekniske løsninger som vi sa sist. Yes, du får lov å sette opp overvåkningskamera overalt. Men det er din plikt at dette skal inn på lukket server, som bare kan åpnes av en tredjepart. Altså et vaktselskap eller politiet. Ja, flott. Tusen takk. Ja, men det... Det er ikke sikkert at... jo, vent litt. Jeg skal se hvordan skal vi gjøre det her. For det her er en sånn... Nei, men du, vi tar det heller neste gang. Jeg tar det neste gang, jeg. For vi må ha en sånn kabel som går inn der. Vi tar det neste gang. Ja, så det hjelper ikke å ha norske lover når andre overvåker. Og det vi snakket om tidligere, blir du inn på lukket server, da vil nesten alt misbruk være borte. Så kan ikke du bruke den videoovervåkningen av parkeringshuset til å se på naboen kommer full hjem. Du må anmelde det som har skjedd, kollisjon eller bulk i en bil, til Securitas, og så må Securitas se på videoen og plukke ut den delen av videoen som er relevant. Selvfølgelig kunne du bestikke Securitas, men det blir veldig, veldig vanskelig, så nesten alt misbruk vil da forsvinne. Så Dagbladet, de hadde jo søkelist på det her i høst. Nei, jeg har ikke sett. De fant jo veldig mye åpne ting på nett. Ja, jeg også ligger helt åpent tilgjengelig. Bedrifter og ja. Sikre systemer, så låpent. Ja, så nå har vi jo det her med kreditkortopplysninger, så Coop hadde et avtale med et irsk firma. De har en sånn hotelltilbud på Coop, så det er ganske bra tilbud, så jeg har brukt mange ganger. Og da hadde de kreditkortavtale med et irsk firma, som da blitt noen har brutt inn i å få tak i kreditkortopplysninger. Stort sett går det bra, for du må jo egentlig ha en del passord og sånne ting som ikke blir lagret forhåpentligvis. Sånn engangspassord og sånne ting.
Adobe hadde jo innbrudd 150 millioner passord. Ja, nettopp. Så får du jo alle etter, så alle er lovkommet. Ja. Det er også skiftet passord. Ja, nei, det... Han er Max Schrems. Schrems, kan det uttales. Han fikk tilgang til Facebook, hadde jo datumene selv. 1200 sider. Og det viste seg at Facebook hadde laget absolutt alt. Ut fra ideen, det kan hende vi får bruk for det senere. Også avslag på å bli venner og så videre. Men jeg satt og hørte på Bruce Springsteen på Spotify, og så fikk jeg en mail fra noen jeg kjente. Oi, ser du, spiller Spotify. Kan, vet de det? Og det var sånn default setting av Spotify, det var connect til Facebook. Og det har de blitt kritisert for. Det bør ikke være default. Du bør ha mulighet til å gjøre det, ja, for all del, men da bør du få klar beskjed om at det er noe du gjør. Jeg hadde jo bare installert Spotify på full, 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 trykk, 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 ok, ok, hele veien igjennom, sant? Ok, film, musikk er kanskje ikke det verste, men hva med film, hva med TV, hva med internetsøk, det er ikke sikkert du vil at det her skal bli overvåket av andre. Kjøp, sant? Hemmelig julegave, ikke, ikke hemmelig lenger. Det her er... De bruker innlegg på sosiale medier til å analysere hvem du er og hva du vil. Så ideen er enorme mengder data starter de med, og så har de avansert analyseprogram, og det her skal selvfølgelig brukes også på reklame og på andre ting. Så han skal se et detaljert bilde av en persons liv med venner, nettverk og steder der de ferdes plottet inn på et kart. Det her gjorde vi en gang før, hvilken vi skal gi. Har dere et fornavn? Vi kan jo søke. Jeg vil ha et fornavn her. Skal vi se, vi skal gå på Google. Har dere fornavn? Nei, ikke sitt eget navn, men jeg vil ha et eller annet navn. Anne. Det er sikkert mange, men det er greit. Ok, Kari Anne Pedersen. Her er det altså, hun jobber på Norsk Folkemuseum. Og vi har en del data om hun her allerede. Så går vi tilbake til Google og søker på nytt igjen. Det var den vi hadde, vi bilder. Ja, hun har bunad. Hun er interessert i det her. Hun er på Twitter. Det er en annen Karianne Pedersen. Litt vanskelig med sånt navn. Facebook. Vi kan jo begrense det. Da blir det bare jobb. Der får vi søsteren hennes. Og så kan vi gå på skattelister. De er gamle fordi de er... Men ikke virker det ikke. Ikke tjener i 2009. Ok, altså det er en begrensning på de her skattelistene. Her fikk vi noe.
Og i Erling og så videre. Altså, ideene vi gjorde her sist, og da hadde vi brukt litt tid på det. Og da klarte vi å plukke ut ganske mye informasjon. Altså, det du har Google, så kan du gå inn på skattelistene, så får du en del skattedata. Nå er ikke de tilgjengelige. Nå er de lukket for i år da. Du må logge deg inn, og det begrenser hvor mange du kan søke på. Men vi gikk på de gamle skattelistene som var åpne. Så går vi i telefonkatalogen. Og så ser du, før du adressen, så ser du hva som andre folk som bor på den adressen. Da kan du finne ektemann eller kjæreste eller sånne ting. Så bare med sånn, jeg tror vi var på en halvtime, så visste vi forferdelig mye om en helt tilfeldig person. Ikke sikkert noe var direkte negativt, men du så hvordan du har jobbet, tidligere arbeidsplasser og så videre. Problemet er selvfølgelig at en del navn er ganske vanlige, da, så du har det problemet at... Her må vi se på hva som ligger med selv. Hvis jeg søker sånn, så begrenser jeg søket til de stringene her. Så ligger det 70 000 resultater her. Sånt. Alle artikler, alt som er skjedd, langt pokker nedover her. Turbøker og sånt, men ingenting som er direkte negativt da. Masse innlegg du har hatt og så videre. Til og med Hamar Arbeiderblad. Legetidsskrifter. Maritime møbler. Bibliotek. Lei late svake studenter. Jeg fikk et intervju en gang, det var 2006, det er lenge siden, men det ligger her fortsatt da. Med på høyden studentavisen i Bergen, og da var jeg, jeg har nettopp skrevet en kronikk at jeg var på vei til forelesning i Bergen, og det gikk over togavmeldingen, da stod det 1200 ungdommer i kø for å være med på Idol. Så kom jeg på auditoriet, så var det tre studenter til stede. Og så ble jeg intervjuet der på høyden, og så sa hun journalisten, er det riktig å si at du er lei late studenter? Ja, det kan du skrive. Så ble det overskriften. Og så publiserte de det, og så i løpet av den neste time så ringte TV 2. Da var jeg på tabloid sammen med han i Djupedal. Og så ringte alle avisene. Og så var jeg på vei til Oslo, så var det på, på flyplassen på den der nyhetskanalen. Så stod det nederst, professor, sier han det. Nei, det var litt, da oppdaget jeg at noen ting, en sånn setning som det er lei late, det er... Nå kommer solen inn fra den siden. Det er det medier vil ha. De vil ha en setning som illustrerer et eller annet. Det vil de ha. Men det ligger her fortsatt, sant? Lenge siden. Internet Elections, ja, det er en artikkel vi skrev i et blad sammen med Hans Fredrik. Masse turbøker. Alle ville ut i falsk Eva, det snakket vi om. Cash. Ja. Så det, men det er klart at hvis man gikk gjennom det her, siden jeg er ikke så veldig personlig på nett, lite på Facebook, så er alt sammen jobbrelatert. Så du vil ikke finne noe privat opplysning, men finne mye jobbopplysninger selvfølgelig. Men poenget er at de ligger en god del data, men det er ikke nødvendigvis negative data som ligger der. Da fikk vi kabel. Da skal vi vise litt av det vi holder på med. Tusen takk at du hentet denne her. Men det burde lagt her selvfølgelig, men det... Skal vi se. Da skal vi koble på den sånn. Og så skal vi trykke på data 2. Datteren ut selvfølgelig. Da gjør vi en gang til den... Yes, da sa det pling her. Det er masse her. Ja. Jeg kan jo vise akkurat hva jeg holder på med nå. Nei.
det er ikke den jeg skal vise, det er den. Ja, nå er det her en laget for en stor skjerm, og så jeg har bare en liten skjerm, så dere må bære over med meg. Ja, faen, det blir enda litt mindre plass her. Ideen er... Ja, et eller annet tid skal jeg slå på, skal vi se. Det var noe veldig rart. Så jeg satt på data 2. Den har vi forstått at den er inne på den. Der kommer den. Den her tror ikke jeg skal vise nesten, fordi at jeg har litt liten plass på skjermen her. Ideen er... Ombord i disse skibene, så har de en del kontorplasser. Og tegnet sånn. Gjentatt her da, men jeg får ikke vist hele tegningen. På det her kan det plasseres bord, og her et eksempel. Sånn, sånn, skal fylles ut bortover. Og det bruker de lang tid på, mye arbeid, for de skal ha riktige mål. Og ideen er, lage et dataprogram som gjør det her automatisk. Og da klikker jeg på den. Så må jeg lirke da, det er ikke meningen de skal gjøre. Og så kan jeg sette det inn her i dette kontorlandskapet. Og det, jeg har valgt sånne svake effekter for at det skal være litt pent. Men det kommer inn her da. Det bordet kommer et nytt bord her nede inn. Så kommer det et bord til, og det blir veldig lite da. Bare en liten bit. Så kan jeg klikke på den. Og den. Og så kan jeg gå bort hit. Og så kan jeg si tilpass høyde på markerte objekter. Og da er de her for samme høyde. Så kan jeg velge det lange bordet, den andre retningen, den. Og så kan jeg sette inn bord bortover her. 1, 2, 3. Og så vil jeg ha et høybord på bunnen her nede. Klikker inn der. Da overlapper de to, men jeg velger de to, så sier jeg juster overlapp i bredden for to objekter. Og så denne her. Denne her skal ikke være så høy. Den skal være, hvis jeg husker, 1600 millimeter. Setter inn den. Den skal låses under. Sånn. Da blir den kommandet. Ideen er at for å legge ut et sånt kontorlandskap som det her, så bruker de tegnerne nok en dag. Nå tar jeg meg selv 1 minutt. Da har jeg lagt ut alle bordene. Og da vet vi at alle målene er rett. Og så kan jeg trykke på en knapp, det har jeg ikke laget den da. Og så får jeg ut en tegning som ligner på den tegningen de har. For dette er bare en skisse, sant? Men da skal jeg lage pene tegninger. Det er mulig at de kan godta den tegningen her. Og da er alt fryd og gammel, hvis ikke så kan de lage en egen tegning for den her. Men det som de har brukt en dag på, med risiko for feil, det gjør vi nå på veldig kort tid. Med mye mindre sannsynlighet for feil. Så vi har et automatisk program for å tegne ut akkurat dette kontorlandskapet. Jeg har også et automatisk program for å tegne ut underskap. Dette skal jo sys pent sammen til slutt da. Men si at vi skal ha et underskap-rekke. Og da har vi en del parametre her, farge og så videre. Og kanskje vi skal ha 5 skap i rekken. Og da får vi opp et program her, der vi kan fylle ut disse skapene. Her for eksempel, en hylle over dør høyre. En hylle over dør høyre, den kan vi endre for eksempel. Så vi har 2 store skuffer her, får vi 2 skuffer. Her kan vi... har 4 små skuffer. Her kan vi kanskje ha 3 hyller. Så bare med å velge her da, så spesifiserer de hvordan møbelet skal se ut. Og så ut fra det så lager jeg en kappliste. Helt automatisk over alle deler. Sant? Hver hylle, skapet rundt, hver skuffe, skuffefront, sida, bunn, topp, og så videre.
alt det defineres. Så en sånn kappliste, jeg er ikke sikker på om jeg tør å få det her til å virke. Jeg kan jo se, det er jo så mye endringer nå at nei, det var det jeg tenkte, den går ikke bra. Men hvis vi ser på en kappliste, hvis jeg er heldig, så ligger det en her. Jeg har et lite eksempel på en liten kappliste. Og den sier at her har vi et bord. Og her er en del data om bordet. Lengde, bredd og så videre ligger her. Så width 100, lengde 600, color på kanten en fargekode. Disse kapplistene, på et skiv si med 100 lugarer, så kan det bli ganske mange meter med sånne kapplister, som de før holdt orden på i et regneark og laget selv. Men nå genererer vi det automatisk, bare pøser det ut etter de har laget møbler. Da. Og så problemet 1, det er å spesifisere en ordre. Og det gjør vi med dette her programmet for å tegne kontorlandskap. Vi gjør det med dette programmet for å spesifisere sånne underskap. Og vi gjør det for masse andre program. Så får du en liste hvor komponenter skal inngå. Så bryter vi denne ned til en sånn kappliste. Hver enkel liten komponent. Men så er det neste problemet at disse her skal jo sages ut av plater med en gitt tykkelse. Og det har jeg et eget program til, så jeg ender ikke sydd sammen med det her da. Og det ser sånn ut. Her kan vi da velge tykkelse. 18 mm er en standard tykkelse. Og så er det forskjellige farger. For eksempel her er det samme laminatfarge på oversiden og undersiden. Den er hvit på undersiden, den er hvit på begge sider. Vi kan ta den. Det jeg gjør nå da, og siden igjen er det et problem med skjermen liten, er at jeg tar fra den kapplisten alle komponenter med den tykkelsen og fargen, og så forsøker jeg å legge det ut på sånne store finerplater. De her er 2440 ganger 1,220 mm, altså 240 ganger 1,20. Og her er alle de forskjellige møbler vi har med fargkoder. Og her er vogner, fordi at når man har sagt de to her, så legger man de på en vogn eller en palle, som da fraktes videre i systemet. Så man passer på at du ikke får mange sånne paller. Så hva har vi klart å få plass på den første platen her? Jo, vi har fått plass på disse to sidenplatene. Og så har vi lurt på litt her nede. Noen sånne små biter. Og et poeng her er at her skal sages. Og sagen, når den først starter, må den gå tvers over. Enn på langs. Så her har vi en sagbane. Når vi har saget den, kan vi også sage her. Når vi har saget den og den, så kan vi sage ut den. For du kan ikke lure en komponent inn i, det må kunne sages det her, og sagen stopper ikke midt på platen, den går bare tvers over hele platen, enten på tvers eller på langs. Så det er begrensninger. Dette her er bare valgt å tegne her som et ledig område som vi ikke bruker. Hvis vi går videre her da, og dette her er laget i Access, det samme verktøyet som vi bruker i B151. Skal vi se, litt sånn. Ja. Alle platene ligger utover her. Ta en litt mer komplisert plate lenger ute, skal vi se. Her fikk vi plass til noen dører, tre dører ved siden av hverandre. Her har vi en kompleks plate. Her for eksempel, så det er veldig viktig at det området her ikke utnyttes. For hadde jeg lagt noe her, så kunne ikke det sages, for du kan ikke sage der. Og du kunne ikke sage opphevet den stod i veien. Så den banen der må være ledig. Så programmet må hele tiden passe på at du skal utnytte platen godt,
godt, samtidig må du passe på at det kan sages. Det er veldig dumt å lage løsninger som ikke kan sages. Men nå sager vi her først, og da kan vi sage den, og så kan vi sage den. Så det går fint. Her har vi lagt mange sånne småsider under vannet. Så dette er litt sånn, kan du kan utnytte IT. Vi kan gå tilbake til, bruker jeg feil kursor på feil maskin. Vi kan gå tilbake hit. Skal vi se, her står det samlet utnyttelsesgrad 89%. Vi har 65 plater vi skal kappe. Og programmet har gjort to smarte ting. For det første, så har det, den der er vanligvis 70%. Nå har vi økt den med 20%. Dette er en dyr råvare. Så det betyr at vi har 20% mindre kapp, 20% bedre råvareutnyttelse, mindre miljøbelastning. Klar gevinst. Så står det at det er 65 plater på 37 sageoperasjoner. For programmet forsøker også å legge flere plater oppå hverandre på sagen, men da må de være like mønster på de platene. Så det optimaliserer programmet på. Så det er også en effektivitet. Vi utnytter sagen bedre. Nå kan de trykke på optimalisere sag hvis, la oss si du har forferdelig mye å gjøre, og sagen er blitt en flaskehals. Da kan det hende du vil sløse litt mer med plater. Så vi kan trykke på den. Med riktig kursor og riktig maskin. Og hva skjedde da? Jo, i sted hadde jeg 65 plater. Nå har jeg økt til 66. Men så har du sett antall sageoperasjoner ned til 25. Så dette er en bedre løsning. Så for eksempel sier han, denne første platen skal du legge tre opp på hverandre. Nei, for det, altså, det besparelse i tid er vanskelig. Hvis de har lite å gjøre på sagen, så er det ingenting besparelse effektiviserer. Det betyr bare at de får fri litt tidligere. Jeg tenkte bare i forhold til at du sa den flaskehalsen, kanskje det var tida du ville spare. Ja, men, nettopp. Men det jeg har tenkt å gjøre da, etter hvert, det er når vi begynner å komme i gang med produksjon, så får jeg nøyaktige tider, så kan jeg regne ut hva det koster hver time på sagen. Og så kan jeg si, ok, det lønner seg å bruke en ekstra plate for å redusere antall sageoperasjoner. Men det ideelle er å presentere forskjellige løsninger for dem. For jeg vil at den operatøren skal sitte der og forsøke forskjellige løsninger og skal si, nei, vi tar den her, sant? For det kan hende at han har lite å gjøre, og da kan han spare plater. Men hvis han har mye å gjøre, så sier han, nei, nå forsøker vi å spare sagen. Og så har mest mye plater oppe samtidig. Og det her er jo bare et helt vanlig dataprogram. Men du har likevel, det ligger jo mange millioner kroner bare i det her. Så ideen, og vi kan snakke om de siste 10 minuttene, det er at det er å bruke IT som konkurransefaktor. Og dette her er ikke noe som gjelder bare for denne bedriften som lager møbler. Det gjelder for alle bedrifter. Jeg vet, inne på OSA, det bruker vi helt annen type produksjon, støperi, arbeider med metall, helt forskjellig fra finerplater, men der også kan du bruke databehandling. I nesten alle bedrifter så kan du effektivisere. Fordelen med å bruke IT er at de du konkurrerer med, de kan være gode på møbel, men det er ikke sikkert de er gode på IT. Så du kan hende du spiller nå kampen på en bane der de ikke er kjent. Ok, hva gjør vi? Jo, vi automatiserer. Og det er, og kanskje det riktige ordet er semi-automatisering. Altså, vi putter brukeren inn i bildet. Det programmet er vist for lag kontorlandskap. Det er ikke jeg som lager kontorlandskapet. Det lager hun som jobber på Skip nå. Men i stedet for at hun bruker dagen og tegner et tegneprogram, så bruker hun ett minutt og klikker i mitt program og legger ut alle disse bordene til hun blir fornøyd, og så trykker hun på knappen, og så kommer tegningen ut. Så det er nøyaktig samme resultat etter ett minutt som hun før hadde etter en dag. Men så er det selvfølgelig fordel hvis kunden sier, jeg kunne tenkt meg en litt annet layout på de bordene. Så kan hun si, ja, ja, no problem, sånn. For det fikser vi igjen. Bare et minutt å fikse det. Så det er sånn semi-automatisering.
Og da du sparer tid, og så får du større frihet til å tilpasse ting, og så mindre feil. Så det, du får spare tid, færre feil, for det er automatisk, og større fleksibilitet. Det er det ene vi gjør. Det andre vi gjør er også å bruke datamaskinens regnekraft, for eksempel her til optimal utnyttelse av plata. Og så det neste vi skal gjøre, det er et informasjonssystem. Det har ikke gjort noe på enda, men ideen er noen av disse her komponentene, spesielt de store, er lett gjenkjennbare. De vet at dette er sideplate til et klesskap. Andre, som disse små bitene her nede, er verre å holde orden på. For det er mange som ligner. Men vi klistrer strekkodelapp på det her. Og ideelt sett så bør vi ha en bitteliten robot som klistrer strekkodelapper på den store platen før den sages. Og på den biten her så blir det stå en strekkode der, og når den her blir saget så vil strekkoden stå og fortelle hva den biten er. Og så er ideen at når den her nå biten skal tas, og så skal de over til en datafres som skal lage kanter og sånne ting, så bare strekkoder de biten, og så vil med automatisk programmet da komme på datafresen. Så det strekkoder biten, legger den i datafresen, trykker start. Og så er det sagprogrammet. Nå er det her bare en, får den operatøren bare en tegning av hver plate, men selvfølgelig her skal vi dytte rett inn i saget. For slipp å taste inn verdier. For ulempen taste inn verdier er at det tar tid, og så i tillegg så gjør du feil. Så jo mer vi kan automatisere, jo færre feil vil det bli. Så informasjonssystem, og så planlegging, ikke minst. Det var det du var litt inne på. Vi må se på den totale flyten i bedriften. Det er ingen vits å få sagen til å jobbe veldig effektivt hvis det er en høy med komponenter som har stablet opp etter sagen, så ingen får klar å ta videre. Så vi er jo interessert at ikke at sagen skal jobbe effektivt, ikke at datafresen skal jobbe effektivt, men at kjeden av alle maskiner skal jobbe effektivt. Og det er ikke all verden å lage sånne program. Ja, det er jo litt sånn her, det her, jeg skal ikke ha kanskje holdt på med det her noen ukers tid, og så det kontorlandskapprogrammet, det begynte jeg på hva slags dag er det i dag? I dag er det, jeg begynte vel fredag med å lage det. Fredag og mandag hadde jeg forelesninger hele tirsdagen, og litt i går, og ikke særlig mye i dag, så sier vi ferdig til i morgen, så jeg snakker med ukesarbeid, en liten ukesarbeid. Men da har du spart for den typen jobb, så har du redusert arbeidet dramatisk. Og i neste omgang så kan man jo tilby dette programmet til kunden. Men kunden sitter der og lager layouten sin, inntil han blir fornøyd med layouten. Men det blir noen hakk frem. Men når du kommer så langt, så har du egentlig oppnådd veldig mye, for da er det kunden som gjør mye av det jobben som i dag gjøres gratis i firmaet. Og da får du kunden interessert til å gjøre det her. Det er litt sånn du kan tegne ditt eget IKEA-kjøkken. Det er litt av det samme. Men ingenting er helt å legge ut sånne komponenter på plata. Det er heller ikke noe sånn rocket science. Det har vært gjort før. Det finnes masse algoritmer for det. Men det som er poenget er å få det integrert i en virksomhet slik at det er tilgjengelig lett. Ingen vil ha det her som separate program. Det må gli inn i helheten slik at du går inn i den totale planleggingen. Litt problem har vi når det gjelder bordplater. Der får ikke vi samme god utnyttelse. 28 mm. Ja, det er bare en farge her. Da ser vi nå nede ved 77%, og grunnen til det er selvfølgelig at disse her er så store at det blir områder vi ikke kan utnytte. Store bordplater.
Men det de fant ut at de skulle lage noen hyller av det samme materialet. Og de hyllene kan vi da lure inn mellom disse bokplatene. Men likevel blir det en del luft, som man ser her. Her for eksempel. Jeg får noe luft under her. Nei, den klarte jeg utnyttet godt. 91%. 84, 83, 78, 76. På slutten. Her, ja, ja, det var ikke så galt den. De la inn noen sånne hyller, og de har jeg klart å lure innimellom da. Noen andre biter. Men det kan du også regne ut. Sånn, her har jeg ikke klart å få plass. Hadde jeg hatt noen småbiter, kunne jeg laget de der, men jeg har ingen småbiter. Så det her blir kapp. Hadde jeg hatt en lang bit, kunne jeg lagt den der. Men noen av disse fargene har retningsbestemt laminat. Sånn som det bordet her. Og da kan ikke du snu ting. Men hvis vi ser på hvitt, så sånne ting må man tenke på. Det er masse ting. Men det her er bare en måte å lage de programmene på. Du må se mulighetene. Og så må du snakke med brukerne, og så må du lage et eksempel, og så må de tilpasse det. Så nå er kappa de plater der ute nå i Angvik etter de målene her da. Men vi skal ta 18 mm hvit. Og som vi skal se her, så er det ikke et retningsbestemt laminat. Og da kan jeg dytte ting alle veier. Så for eksempel skal vi se, så jeg kan legge den både på kryss og tvers, for nå er det helt hvite plater. Så her er masse smådeler, så vi klarer oss å lirke innimellom. Så noen går det veldig bra med. Bare noen sånn småplukk igjen. Det spennende er å se om alt det her er sagbart, men det er det her, ser vi at alle det. Jeg har beholdt linja den veien der. Der kan ikke jeg sage den veien, men jeg kan sage denne veien, så det går fint. Så programmet må passe på det da. Ser vi på selve programmet, så er det ganske mange program. Ja, det var den, og så klikker vi der. Og her er programmet. Og som vi ser, så er det en del kode for å holde orden på det her, da. Dette er, nei, det er nok litt for enkelt. Det er nok kanskje første oppgaven, ja. Nei, men det samme verktøy som vi bruker i 151, bortsett fra at jeg bruker den gamle 2003-versjonen. Og du kan gjøre veldig mye. Ja. Det var akkurat, det var litt vittig du spurte, men det, for det var akkurat det jeg kom på at jeg skulle si noe om. Og det for de som tar 151, så gjør jeg en veldig enkel sak. Da skal vi se, vi skal ta plateutleggingsprogrammet, det er det vi skal til. Forms. Poenget er, når du skal løse sånn problem for industrien, da kan du gjerne ta en sånn teoretisk tilnærming, akademisk. Dette skal løses 100% rett. Men den tilnærming du må ta er, hvordan kan jeg løse problemet med minst mulig innsats? Slik at de får best mulig resultat. Og det jeg gjør da, er at jeg lager en hel høy med tekstbokser her. Jeg tror jeg har 100 stykker. Og de omgjør jeg til platekomponenter. Og legger på bakgrunnsfarger, så flytter de til riktig posisjon. Så jeg bare flytter på de her som allerede er laget. Det går an å opprette sånn automatisk, men da får du et problem at det vi hadde sist, at du da må inn i en såkalt design-modus, og så må du save, og så blir det litt masse spørsmål til brukeren, som brukeren ikke forstår dritten av. Så det her er en veldig enkel måte å gjøre det på. Så alle platebitene mine her er tekstbokser, og da kan jeg klikke på de, og gjøre sånn mouse over og sånne ting. Du kan gjøre masse avanserte ting, så du får helt gratis, uten at jeg trenger å bruke mye tid på det. Vi ser hvis vi går der, og så går vi der. Og så velger vi for eksempel ja, 9 mm, det er hvis bare en birch plywood.
Så har vi for eksempel her, har jeg komponentbeskrivelsen. Jeg holder musen over her, så beskriver han den komponenten der. Og jeg kan gå over og vise på, ja, nå var det vanskelig å se hvis jeg peker på den. Så du kan få rekke sånne funksjoner som mouse over-funksjon, vise ting, og sånn som jeg viste det her med i dette kontorlandskapet, at du kan klikke på ting og markere ting og sånne ting. Du får veldig mye gratis fra verktøyet. Hvis jeg skulle gjøre det her i Java, så kunne jeg ikke vært ferdig på de neste to årene. Så igjen, velg et verktøy som er lett å bruke, og så finn enkleste løsning på å ta problemet. Dette her er jo 100% godt nok for han som skal sage opp plata, til og med farger. Mens det kontorlandskap-eksempelet som jeg hadde her, det er nok ikke godt nok for kunden, det er nok godt nok for bedriften. Det var der, og så var det... Og det var litt problemet her, at mitt skjermen er for liten. Jeg har laget dette for større skjermer da. Men altså, vi klikker på et bordtype, og så setter vi inn bordet her. Vi har ett bord til. Og da har vi utnyttet hele bredden her, så ikke det er plass til flere. Og så kan vi sette inn bord under, vi klikker her. Og dette er også tekstbokser, så jeg flytter på. Og så kan vi en her, og så kan jeg klikke på den, og trykke piltasten, så kan jeg flytte den rundt omkring. Men her, altså grunnfunksjonene finnes fra Access. Men det må gjøre at jeg får vite at brukeren trykker en piltast på det elementet der, og så må jeg selv finne ut hva jeg skal gjøre når han trykker en piltast. Da flytter det takt til høyre, endrer på, jeg har noen posisjon her, posisjon bredde, posisjon høyde X og Y, så endrer jeg på den. Men så kan de da sette inn høyde og sånt, det er jo ikke... Det er litt komplisert å finne strukturen, men det første å finne strukturen, så har du det. Men nå har du et program som gir full fleksibilitet, og som da, som sagt, det de brukte en dag på før, bruker de et minutt på nå. Og det er klart at poenget her er nå da, som jeg sier til den bedriften, hvis vi får alt det her til, så kan vi øke volumet uten å ansette nye folk. Det er ikke sånn at hvis du har tre ansatte i administrasjonen, og de håndterer 1000 ordrer i år i dag, får du 2000 ordrer, så må du ha 6 ansatte. Nei, vi skal klare 2000 ordrer med 3 ansatte. Så skal du trygge arbeidsplassene, så må du være effektiv, for du konkurrerer med folk som har mye lavere arbeidslønninger enn det vi har. Da må du være smartere, og da må du være villig til å takle de tøffe problemene. Og du må passe på å ikke gjøre sånn som du gjorde i går. Det er veldig behagelig å få sett å gjøre det du kan, men da er det døden før eller siden. Så du må hele tiden tenke på hvordan kan vi gjøre det her mer effektivt. Yes, nei, da har vi holdt på lenge nok. Det var bare for å vise litt om IT i virkeligheten. Så fortsetter vi på mandag, da skal vi se på kontantfritt samfunn. Da lar jeg den kabelen ligge her. Ja, nei, vi lar den ligge her. Alle de her kablene, de her kan du kanskje levere ned igjen. Men den må bare ligge, for vi må ha en kabel her som kan gå til laptop. Jeg får ikke de tilbake igjen, nei. Ja, det er artig. Fryktelig artig å holde på med, altså. Mykje arbeid. Ja, men det ser ut som det får etter litt, så måtte fungere det. Ja. Jeg tenkte i neste klokken 12 i dag, skal vi se litt på koden på det her. Altså, ja. Ja da, vi skal ikke gå i detalj. Vi skal se litt på hva. Vi skal finne ut mye av det vi har gjort i kurset, vi kan finne igjen i det.